Velkommen til duellen. Det er kaldblodsfest på Biri denne helgen. Det skal duelleres mellom Vemund og Elise. Og i V75 1 så er det Veikliballer Cup-finale for fireårshoppene. Hvem har du tro på her, Vemund? Jeg synes det er et spennende løp med tanke på at Vega står på det lengste tillegget. Hun galopperte bort en sikker seier i derby, men hun står vanskelig til, som sagt. Sjøjenta, hun var også med i derby, hang på veldig lenge, ble trøtt til slutt, men hun står 40 meter foran, så det er desidert den hesten som har løpet i innledningen. Ja, du har et par gode poenger der, men Vega er en klassehest, og hun vant overlegent det svenske hoppederbyet. Hun hadde også gjort det i det norske, hadde ikke vært for denne ulykksalige galoppen inn i den siste svingen. Hun har klassen og kapasiteten til å vinne, og jeg tror at hun henter igjen de 60 meterne hun har. Ja, ekspertene, de har troa på i hvert fall at Øystein Tjomstad tar seg av V75 igjen. B75 2, det kommer hester fra to distanser. Grunndistansen er 2100 meter. Hvem er du har størst tro på her, Elise? Her har jeg valgt meg ut nummer 1, Fangen, som blir favoritt i løpet. Jeg synes han står gunstig til på strek. Og nest sist så vant han fra tet, og sist så gikk han fullt godkjent og bra i V75. Og jeg synes at hesten har en spennende mulighet. Ja, det er en fin oppgave for Fangen, absolutt. Men jeg vil ha meg med en hest fra tillegget. Det er Kjølstad Frøyd, som er en hest med bra kapasitet. Han gjør det vanskelig for seg selv noen ganger, men nest sist så var han virkelig fin når han vant det løpet. Han står vanskelig til på tillegg. Det er tøft for tilleggshesten her. De har ikke så mye mer penger på seg, men jeg føler han har kapasiteten til å rekke frem til seier hvis Fangen ikke har en god dag. Spennende å se om Kjølstad Frøyd klarer å hente 20 meter på Fangen. Veikliballer Cup, ny finale. Nå er det de 5 år gamle hoppene, og det er et par veldig gode hester på plass her. Ja, det er det, og de står på det lengste tillegget, blant annet av Nordsjøana, som var favoritt til NM-seieren i år. Skuffa der, kom tilbake og vant nå sist etter et par innsatser som har vært så som så. Men hesten som har løpet her, også sånn som i innledningen av V75-en, det er nummer 9, Vojelin. Hun står 20 meter bedre inne enn Nordsjøana. Og hun er på lik distanse nå som Horgmia, som hun har stått 20 og 40 meter bak tidligere. Så det ser veldig lyst ut for Vojelin, som varslet form sist. Den må sitte litt fast. Det kan være vinneren av V75-3, Høverdal-hesten. Hva heter motbudet ditt? Den heter Horgmia. Jeg synes at hesten har levert kanoninnsatser nå etter litt pause, og hun er i flott form, denne hesten. Sist så vant hun hoppavdelingen av DNTs femårsløp, og hun var strålende. Måten hun gikk i mål på var overbevisende, og jeg tror at hun har en fin sjanse også nå. Nordsjøana står jo 20 meter lenger bak, har ikke klart å hente det de to siste gangene, så jeg har tro på Horgmia. Som jakter sin fjerde seier for året, mens Vojelin, hun jakter sin første seier dette året her. 2100 meter autostart er det som gjelder i V75-4, og favoritten heter Bjørnemyr Best. Han gjør det. Jeg valgte meg denne hesten, men jeg er ikke sikker på at han vinner. Han er sin egen verste fiende. Han har problemer med å holde seg i trav. Nå, de to siste seierne han har tatt har kommet fra tillegg på voltestart i litt billig lag. Nå er det V75 igjen. Med hesten Birk Brage, som er startrask på utsiden, så kan det bli vanskelig på startsiden for Bjørnemyr Best, men dersom han holder seg i trav, så har han voldsom fart i beina. Han er ikke avhengig av tet, og jeg tror at han skal ha en fin sjanse dersom han ikke roter seg bort. Ja, kapasitetsmessig så tror jeg han er en klasse bedre enn de andre Bjørnemyr Best, men han har vært veldig vanskelig når han har stått i første rekke bak bilen, bare reist i galopp et par ganger. Men Andreas Håpein, en dyktig trener som er gjest i vår studio lørdag, han har sikkert god tro på Bjørnemyr Best, men 11 gyllene joker, det er hesten jeg velger meg ut. Han er veldig sterk, avsluttet bra sist, han kommer til å gjøre det også nå, hvis det blir tempo på løpet, går alltid etter mål i gyllene joker. To seiersvante hester det her, både Bjørnemyr Best og Gylden Joker. Atom Vinters æresløp. En fantastisk hest, selv Atom Vinter. Hvem er det som får æret han i den femte avdelingen? Det burde bli Tjomsland med Nordheimborg. Kjører han i trav med den hesten, så tror jeg han kan nesten være alene på foto. Faktisk fantastisk kapasitet. Galopperte bort en sikker plass til derby sist på oppløp. Og ja, som sagt, hesten burde ha en kjempesjans til å vinne hvis han går i trav underveis. Riktig nok gode hester på tillegget, blant annet Mellomtyr og Fyri, som kan være tidlig oppe til strekhestene med tanke på at Nordheimborg ikke er den raskeste på volte, men kapasiteten, distansen, den er helt perfekt.
Ja, jeg er helt enig med Vemund. Det er en veldig fin mulighet dersom han holder seg i trav. Men han er, som du er inne på, ikke så enkel fra start. Og jeg valgte meg ut nummer 4, Voldino, som står på 20 meter tillegg. Hesten har levert veldig fine prestasjoner i lang tid, og han har herdet mot gode hester. Og nå, han gikk bra både i kval og finale av derby de to siste startene, og jeg synes han står gunstig til i dette løpet. Øverdal mot Tjomstad. Det kan fort bli en duell i V75-5. Biri oppdretningsløp med 300 000 til vinneren Øystein Tjomstad. Han har stort sett vunnet dette løpet her de siste årene, men nå så er det Frode Hamme som har favoritten i nummer 8, Overvik-prinsen. Det er en veldig, veldig flott hest, og han er den beste også. Han har vunnet 8 av sine 8 starter, og han er helt overlegen. Jeg tror han vinner igjen. Han tåler å gjøre jobben selv, og han skal ha en veldig fin sjanse igjen. Har du noen motbud? Jeg tror også han vinner. Overvik-prinsen har vunnet fra dødens både svenske og det norske kriteriet, så han har vist seg rett og slett bedre enn de øvrige. Han må ha en dårlig dag for at han skal tape eller slå på en galopp. Det har sett veldig stødig ut så langt. Brennebraute, den tror jeg er nærmest med tanke på spor, utvikling og at han ikke fikk så mye penger i kriteriet med tanke på at han galopperte der, så tror jeg de er litt revansjesugende med Brennebraute som har bra kapasitet. Så jeg tror det er den av Tjomsland-hestene som er nærmest. Overvik-prinsen, han har vært kongen så langt. Vi får se om han fortsetter sin triumfferd i årets Biri oppdretningsløp. Da er det kun finalen igjen da, og Vintila-travet. Det tradisjonsrike skal kjøres. Trollsolen som er med, han har vunnet dette her 2 ganger. Er han en av de seiersaktuelle? Ja, helt klart. Trollsolen kan vinne. Skuffa sist, var ikke på topp da på Bjerke. Han er litt opp og ned i prestasjonene nå på sine eldre dager, men er han helt på topp, så har han noen fantastiske dager. Men jeg synes det ser veldig vanskelig ut for Trollsolen denne gangen. Det er gode strekhester og veldig gode hester på 20 meter, blant annet Grislevaksen GL, som er hesten jeg velger meg. Han gjør veldig fine løp, galopperte bort en trippelplass i NM etter et strålende løp. Var strålende god sist også på Klosterskogen, så jeg tror Grislevaksen GL kan vinne det løpet her, nesten uansett posisjon. Hvem er din vinner av Vintila-travet, Elise? Nei, da velger jeg meg en ny strekhest i nummer 3, Bajas, som er i veldig flott form om dagen. Han gikk veldig bra sist. Jeg likte måten han fightet inn hele veien på. Gangen før så feilet han, men han sto på veldig bra til en annen plass. Så en hest i form, og jeg tror at han skal kunne ha en fin sjanse til å vinne den siste avdelingen. Ja, spennende avslutning da, med selveste Vintila-travet. Ekspertene de har valgt seg ut disse 7 kandidatene i dagens duell. Vemund, hvem er den du har størst tro på? Norheim-Bork. Jeg tror han har best sjanse av de jeg har valgt meg ut. Han er ikke stødig, men kapasitetsmessig så er han like god som de som står på tillegg, og dermed har han jo et veldig fint løp i V75-5. Hva sier du, Elise? Jeg sier Overvik-prinsen i den 6. avdelingen. En fantastisk hest som har en fin sjanse. Bra! Vi er på kanalen her fra klokken 13.00 denne lørdagen. Ha det bra.